Hei, jeg heter Razia. Jeg 22 år, og jeg den første kvinnelige dommer til å dømme vanlige kamper denne sesongen. Og jeg trives veldig godt. Det veldig... Jeg liker det veldig. Nei, egentlig så det jo veldig søttende. De søtter meg veldig, og de pusher meg. Og jeg veldig glad for å ha... For å bo I en sånn familie, og ha en sånn familie som støtter meg. De ser ikke... De hindrer meg ikke. Så det veldig, veldig bra å ha støttende familie.